leve filmindustrien. Jeg har vært en tur i Skien på filmfestival. Nå har jeg sett det selve til livet er et helvete dessverre. Fra Alta i nord og ned til Bærum i sør er hele Norge en jammerdal. Milde himmel for ballad, jeg skjønte ikke noe av, men det var film og lyd i alle fall. Norsk film, en pryd for hele nasjonen. Norsk film, med den særnorske tonen. Norsk film, hør replikkinstruksjonen. Skuespillerne både går og snakker på en gang. Det er fantastisk, det er en døtte, det går med garanti og støtte fra Norges kirkedepartement. I en leilighet på Stovner ligger far i hus og dovner seg på en divan. Han er fyllesjuk og måne igjen, så går han bort for å slå lens på vasken. Slik kan alle folk forstå at han har jobb i NRK, og så reiser han med bestikkelser og greier, sånn som NRK-folk pleier, opp til Alta for å denne vann. Norsk film, men han fikk ikke lønn for strevet. Norsk film, hipp hurra for bred og greve. Norsk film, la for Guds skyld elva leve, ellers får vi enda flere filmer ingen gidder se. Greve tør der andre tier, fitt i hva kritikken sier. Bred og greve syns det er suksess. Det var vanskelig å gi tål, men endelig kom Roar Skolmens film i ungdommens mot. Skolmen selv har manus og regi og spiller selvsagt selv i hovedrollen. Han spiller ungdomssekretæren i gode gamle Bærum og går rundt i Adamsdrakt. Og til slutt blir han korsfestet mens han rir rundt på en hest og har fremdeles rumpa bar, som sagt. Norsk film, bemerk symbolikken. Norsk film, så tar han Bærums trikken. Norsk film, se der klør han seg på pikken. Og folk og holder pusten, er det flatlus eller brunst? Eller kanskje begge deler, eller kanskje verken eller. Shit, det er i hvert fall kunst. En pryd for hele nasjonen. Norsk film, med den særnorske tonen. Norsk film, bemerk replikkinstruksjonen. Skuespillerne både går og snakker på en gang. Det er fantastisk, det er en døtte, det går med garanti og støtter fra Norges kirkedepartement.